Det var en fin en. Ja. Bjøre Haaland. Bjøre Haaland. Ja. Selveste hytten. Ja. Hva går det? Ja, fint. Ja, oi, oi, oi. Var det hesten? Min venn og jeg dro over for å se på USA. Vi kjørte bil til Nashville og gikk inn på Tutsis bar. Der tok vi frem gitarene og spilte opp en sang. Og etter å ha sunget litt, så kom det fram en mann, og han sa, I love Norwegian country, and I like the way you sing, 'cause our country music around the world will always be the greatest thing. I love Norwegian country, and the sound guitars. It reminds me of the greatest country stars. One more time, yeah. It reminds me of the greatest country stars. Henning Stranden, mann med de tusen stemmer. Ja. Jeg tror mange husker at du sang alle stemmene i We Are The World forrige gang du var her. Jeg gjorde det, ja. Utrolig.